Brann-supporterne, så satte sin lit at disse skulle klare å friskmelde et Bergen med nedrykksangst. Men Mjøndalen vet å finne sprekkene i brannrekkene. Det er jo parade ut av det ville av Øystein Øvre Tveit! Vartenes dødballer skaper enorme problemer for Brann. For store i det 27. minuttet. Og der er det! Der er det! Fantastisk, og det er toppskåren selvfølgelig! Den andre toppskåren er som skårer toppmål! Sanel Kapitsic for Mjøndalen! Med 1-1 i Bergen ser det nå enda mørkere ut for Brann. Markus Pedersen klarer ikke å utligne Mjøndalens forsprang like fra pause. Markus Pedersen! Kjempemulighet! I stedet rakner det helt for bergenserne midtveis i andre omgang. Da mot de og Mande på raid. Her må det kunne skje noe. Han skyter! Og det er mål! Det er mål igjen til Mjøndalen! Bare halvannet minutt senere. Får det innlegget. Kapitsic igjen! Det er 3-0! Rikard Nordlund! Ikke alle de tilreisende tar fallitten med samme fatning som Brann-treneren. Etter 28 sesonger på øverste nivå rykker Brann ned. Med 4-1 sammenlagt kan Mjøndalen feire gjensyn med tippeligaen.